God dag. Jeg Jørn Ørehagen Sunde, og jeg professor i rettshistorie ved Juridisk fakultet i Oslo. Og i dag så skal jeg ha et foredrag om naboskap og fiendskap. Og temaet for foredraget er rett og slett hvordan en unngikk konflikter, og hvordan en løste konflikter når de først oppstod i mellom naboer før i tida. For det er ubehagelig å ha en nabokonflikt. Du kan selv tenke deg hvordan det er, og være uvenn med naboen din. Når han er på andre siden av veggen, på andre siden av oppgången, eller eventuelt på andre siden av hetjen. Nærheten gjør at fiendskap blir ekstra ubehagelig. Slik var det også før i tida, men det var egentlig noe verre. For 150 år siden så bodde de fleste nordmenn i et tun. Det vil si at du alltid hadde andre veldig tett på deg. I tillegg så var det mange som bodde i samme huset, men ikke minst var det en god del folk som bodde i samme stovo. Det vil si at du hadde to eller flere familier som bodde hver dag, hele dagen, i ett og samme rom. Men ikke bare bodde folk nært før i tida, men de var avhengige av hverandre i en arbeidsfellesskap. Skulle du dra opp båten din, skulle du ta opp en stor stein ifra et jorde, skulle du baka lefse og flattbrød, alt dette skjedde i samarbeid med andre, og da først og fremst naboene dine. Så hvis du kom i konflikt med naboen, så ødela du et av de viktige fellesskapene som var en drivegning i samfunnet, i lag med ekteskapet. Så naboskap, det var viktig, og derfor så ble naboskapskonflikter sett på som noe unaturlig, noe nesten magisk, ja, rett og slett ren djevelskap. Og dette ser vi når vi ser på trolldomssakene som florerte i Norge på 1600-tallet, men fremdeles fanns på 1700-tallet. Veldig ofte så kommer en skulding om trolldom i naboskapsforhold, og det er for å forklare hvorfor det gode naboskapet har brutt sammen. Et ekstremt tilfelle har vi fra Tysnes, en øy som ligger sør for Bergen. På begynnelsen av 1700-tallet hadde vi der tre naboer som hadde vært venner og vel forlikte over lang tid, før det begynte med krangel, og så utviklet det seg til skjellsord, og til slutt til rent slagsmål. Og dette ble jo en rettssak, og sorenskriveren han ville vite hva var årsak jo til dette dårlige naboskapet. Og da var det en av vittnene som sa at han hadde sett djevelen kviskra noe inn i øyra på han som startet krangel. Og dette trodde folk på, rett og slett fordi, som sagt, naboskap når da brøt de sammen, så måtte det være noe djevelskap på ferie. Så da at du skulle elske nesten din, det var ikke noe ideal, det var rett og slett en nødvendighet i tidligere tider. Da at folk bodde tett på hverandre, og var avhengige av hverandre, da gjaldt jo de fleste som bodde i det vi kaller i garstun, altså de som bodde på flerbølte gara. En flerbølt gar, det er en gar som delt opp i flere bruk, og på hvert bruk så sitter det en familie. Og bor du i et tun, så bor det der med flere folk i lag. Et tun, da var rett og slett den norske landsbyen, slik vi fant de nedover i Europa, i Frankrike, i Tyskland, Italia, Schweiz og så videre, men også på de britiske øyene. Fordi et mangebølt tun, eller et garstun, der bodde det jo flere familier, og hver familie drev en gar, og på hver gar så fanns det mange hus. Du måtte jo ha et stovehus, det var der du bodde, og så måtte du ha et stabbur, det var der du lagret mat og klær, men der hadde du også gjesterom. Og så måtte du ha en løa, der hadde du høy og slike ting, der hadde du kydno, kanskje en gris, så måtte du ha en låve, der hadde du høy og slike ting, gjerne hadde du et sauehus, et smala hus, kanskje hadde du en stall, kanskje hadde du et eldhus, det var et slags grovkjøkken der du bakte, av og til var eldhuset kombinert med smio, men av og til var smio et eiehus. Og så måtte du ha naust som lå nede ved sjøen, du måtte ha i skytja, så det heter på min dialekt, eller et vedskjul for eksempel, og så videre. Som dere hører etter hvert ble det veldig mange hus. På et vanlig gasbruk så var det gjerne 8 hus. Disse lå i sirkler der stovehuset lå innst mot hverandre, sånn at alle som bodde på tunet bodde i utgangspunktet med huset vendt mot hverandre i en indre sirkel, gjerne med et tuntre i midten. Utfor der kom så en ny rekke med hus, og slik var det flere sirkler med hus
ytst ute på nedsiden av garen. Det lå da de kalte for damhuset. Jeg ville ha kalt det for møkaskuten. Det var der de samlet møkjo, og der den lå mens de ventet på å ha den ut på jorden. På oppsiden av garen, der lå de brandfarlige husene som eldhus, mia og så videre. Slik så et garstun ut. Og dermed så ble det jo en hel landsby. Har du tre familier som bor på en gar, hver med åtta hus, ja, så blir det jo fort 24 hus. Har du derimot åtta familier som har åtta hus, så kan vi bare drive og gonga det opp. Da får du rett og slett ganske store landsbyer. Ikke bare med mange hus, men med mange folk, for hver familie bodde på garen med flere generasjoner. Så hvis vi tar noen av de store klyngetunene, som vi kaller disse landsbyene, på Vestlandet, sånn som Aga, Store Fosse, Nes, Åkra og så videre, så bodde det gjerne der flere hundre mennesker, og det var gjerne 100 hus i et slikt klyngetun eller et slikt garstun. Så da begynner vi å skjønne at folk bor veldig tett, og naboskap blir veldig viktig. Men det var jo ikke alle som bodde i slike fellestun. Noen bodde på det vi kaller for einbølte gara. En einbølt gar, da var bare en gar der det bodde en familie, ikke noe mer enn da. Og de bodde gjerne ute på øyene hvor det var lite jordbruksland, eller litt høyt oppe i fjellet der det også var lite jordbruksland å livnære seg. Og var rett og slett ikke rom for flere familier på en og samme gar. Men selv de som bodde på en einbølt gar, et godt stykke for andre folk, var en del av en fellesskap. For helt ned på det mest grunnleggende nivået var det en fellesskapsplikt. Det vil si at alle deler av Norge var delt inn i bearlag. Hvor store disse bearlagene var, da kan nok ha variert lite grande, men litt av variasjonene kommer nok også fordi disse bearlagene gikk mer eller mindre i oppløsning i forhold til den gamle strukturen når vi kommer ut på 1800-tallet og behovet for de minka. Så det kan være litt vanskelig å vite nøyaktig hvordan bearlaget så ut før vi kommer frem til midten av 1800-tallet. Men det ser ut som de all hovedsak var enheter delt i fem garstun. Slik var det i hvert fall på Vestlandet der jeg kommer ifra. Et bearlag, da var et lag der du kunne be folk. Senere så ble det først og fremst et spørsmål om å be folk på fest, altså til et barselsøl, til et gravøl, til et bryllup og så videre. Bearlaget bestemte i hvert fall hvor mange folk du skulle invitere ifra visse garer til disse festlige anledningene. Men i tidligere tider så gjaldt det en gjensidig plikt og rett i bearlaget. Det var ifra bearlaget du særskilt inviterte folk til festlige anledninger, men det var også det i bearlaget du ba om hjelp. Det var like viktig. Og du trengte hjelp når du bodde på en einbølt gar. Skulle du for eksempel bytte tak på huset ditt, så var det tungt, vanskelig arbeid som krevde stort mannskap. Da måtte du ha fire av naboene dine til å hjelpe deg til å ta ned taket og legge på et nytt tak. Det samme gjaldt hvis du skulle transportere en likkista til kirken. Bodde du ute på øyene, så måtte du ro kirken inn til ro kisto inn til kirken, og bodde du oppe i fjellet, så skulle den transporteres lange distanser. Om vinteren skulle den fraktes gjennom snøden. Da trengte du igjen hjelp fra naboene dine. Så bearlaget, det var helt nødvendig for at folk skulle greie seg, og alle var altså en del av et bearlag. Alderen på bearlaget, den er veldig vanskelig å slå fast. Mest sannsynligvis snakker vi nesten om en ureining i det norske samfunnet, som kan, men jeg understreker kan, for dette er ren spekulasjon, gå helt tilbake til folkevandringstiden, for den som skulle enda eldre, men hele Norge ble restrukturert rundt folkevandringstiden. Når jeg sier det og spekulerer i dette, så er det fordi bearlag, i hvert fall her på Vestlandet, stort sett består av enheter på fem. Og det som er da interessant, det er jo at vi i den eldre gulatingsloven, det er den loven som fanns på Vestlandet før landsloven av 1274. I den eldre gulatingsloven så har vi en regel om at hvis det står menn i en flokk, og en flokk det er alltid fem personer. En flokk med en fast nemning på fem personer, nett som konge med en fast nemning på 20 personer, for eksempel. Så flokk betyr alltid fem. Hvis det står fem menn i en flokk, og en av de blir drepne,
ja, då har de fyra andra plikt till att förfölja drapsmannen. Detta är möjligens en gammal militär regel där flocken var den minsta militära enheten och där de hade en gensidig beskyttelsesplikt. Och vi känner ifrån många stater i världen att du delar militära enheter upp i dessa små grundenheterna med gensidig försvars- och beskyttelsesplikt. Visst det är rätt, så är alltså, har du haft en militär enhet eller organiserat folk i grupper på fem, som därefter blir transporterat över till det civila samfunnet och är blivit en civil grundenhet, BR-laget. Detta kan vi slettest inte veta, men en av de som har spekulerat i om organiseringen av det norska samfunnet växer fram av militär organisering efter folkevandringstid, det är Fredrik Brandt, och han har lanserat disse tankarna, inte om BR-laget, men om andra delar av organiseringen av det norska civila samfunnet. Men vi ska förlata spekulation det. Vi kan i alla fall slå fast att BR-laget finns, och det är nämnt i den äldre Gulatingsloven. Bland annat när det gällde plikt att brygga öl till jul, så skulle det inte göras individuellt utan att du bodde ytst ute på öarna eller högast uppe i fjället. Ellers så var det ett lag av personer som skulle brygga öl, och detta är nog BR-laget. Hur länge BR-laget var i bruk? Men det är också ett spörsmål. Det fanns i alla fall hög bevissthet om det här på Västlandet när vi kommer fram till andra världskrig som om lag. Det vill säga att det framdeles var vanligt på 1950-talet att någon inviterade till bröllop, inviterade en flera ifrån de som var med, de familjerna som var medlem av BR-laget, än ifrån de som inte var där, för exempel. Och jag, när jag hade ett föredrag om detta en gång, så kom det inte på upp till mig en jordskiftedomare från ett område i Norge som fortalte att han hade flyttat till detta område, han och kona och familjen. Och så var det någon i bygden som gifta sig, och då ville kona köpa en bröllopspresent. Men då var det äldre damer i bygden som kom upp till henne och fortalte henne att en gav inte individuella bröllopspresenter där i bygden. Där var det kvart BR-lag som gav en present, så fick heller köpa present i lag med de andra i BR-laget sitt. Så, och detta skedde för inte så många år sedan, så BR-lagstradition kan enkelt stade att hålla sig väldigt länge. Men då är vi alltså ner i den fällskapen som har funnits i det norska civila samfunnet historiskt sett. Men det jag ska snacka om i det vidare, det är tunfällskapen, för det är den vi känner mest till. Tune är alltså en slags liten landsby med cirklar med hus där stovehuset, alltså där folk bor, står inst inne, och så har du olika cirklar utöver. Där bodde ganska mycket folk, men det har ju varierat. Ett tun kunde ha 2-3 familjer, och det kunde ha en 8-10 familjer, och då snackar vi om ett ganska stort tun som blir en hel stor landsby. Disse tunen, där är det väldigt mycket fällskap, för de alla bor ju på samma garn. Det vill säga att du har fällskap på absolut alla nivå. Vi kan börja med utmark. Utmark är den mark du i all huvudsak inte brukar till slott, alltså att du inte slår höjder. Man kunde för så vidt göra i mindre grad, man kunde slå myra och så vidare och så vidare. Men i all huvudsak, utmark är den delen av garen där du inte driver med slott. Där har du väldigt mycket fällskap allikevel. En ting, en grundläggande fällskap, det är ju detta med beite. Väldigt ofta så beiter du i fälles område, men så kan beitelandet vara delt. Det kan vara slik att i ett område av utmark du har någon beiterätt, men någon har hogsträtt. Och inte nog med det, någon kan ha hogsträtt och någon helt andra kan ha nedfallsrätt. Det vill säga att de har rätt att plocka upp grejer och slik som ramlar ner på backen. Då må disse rättarna utövas slik att du inte går i vägen för varandra. I beiteområdet så fant du också bregne. Bregne, det var speciellt gott fôr, och de grov upp rötene för att ge till sauerne vinterstid. Väl, dessa rättigheterna, de var ofta fördelt slik att det är någon som har rätten till att hausta bregne, grava upp bregne ett år, och så är det någon andra som får det nästa år. Och då börjar vi alltså att få rättigheter som du inte har permanent, men som skiftar för år till annan. Men det också kräver organisering. Men viktigaste organiseringen var kanske dyr som skulle upp på stölen eller seter. Och ofta så hade den ju inte bara en stöl, men den hade flera. Den hade heimastölen, som var den första stölen där den tog dyr åt det. Och så har du flera nivå, upp till 3 nivåer med stölar, där du har kjødene, desto längre ut på sommaren du kommer.
Og da må en, og da er det alle kyrne fra gården som skal på hvert nivå etter hvert. Og da må en bestemme seg for når tar en de fra innmark og til heimastøl, når tar en de fra heimastøl til neste nivå av støler. Og da skal en bestemme altså i fellesskap. Enda en type fellesskap på et tun. Så kommer vi til innmark, og der er fellesskapen enda mer utbredt og enda mer kompleks egentlig. Innmark, det er der du dyrker kodden, senere poteter, det er der du slår for å ha høy til vinteren, og så videre. Og når en gard ble delt fra ett bruk til to bruk til tre, opp til ti bruk kanskje, så deler en hele tiden innmark, med da for øye at alle skal få like god jord. Da vil si at har du en del av garden som er godt trenert, ja, da må den deles likt mellom alle ti brukerne, for alle vil ha godt drenert jord, spesielt på Vestlandet. Har du en del av garden som er solvendt, ja, så vekser det jo ekstra godt der, den også må deles likt mellom alle brukerne. Og så har du ikke minst jord som lå ned for damhuset. Damhuset er altså det som på min dialekt heter møkaskuten. Der ligger møkjo hele vinteren, der regner det ofte inn, der er det avsig. Og dermed så blir den jo naturlig gjødsla den jorden som ligger ned for damhuset. Det var ofte den mest produktive jorden. Da må den også deles likt. Men et damhus er jo ikke særlig stor, så vi snakker ikke om et stort jordstykke. La oss si at det er en, på det meste 10 meter. Har du 10 brukere, så får de 1 meter hver. Ofte mindre. Vi har tilfeller der jordstykket blir delt i mellom flere brukere, der jordstykkets bredde er ikke mer enn en halv meter. Da vil jeg si at du eide altså ikke et sammenhengende jordstykke som var din gard, men du hadde eide en masse luta, dele, striper av jord som var delt i mellom alle brukerne på garden. Da begynner du å se at fellesskap kan være vanskelig, fordi du må begynne, du skal gå over naboens eiendom og så videre for å pløye på de jord og så videre. Det er ganske kompliserte forhold, og det kan være enda mer komplisert. På den måten at du kan ha et jordstykke som du bruker, for eksempel 3 kvart år. Ja, da har du enda mer du må være enig om. Det mest kompliserte jeg har vært borti var en gard som lå i Åsane utenfor Bergen. Der hadde en delt jord slik som jeg har snakket om, men så var det ett stykke som var spesielt interessant. Det lå oppe ved en bergvegg som gjorde at det var ekstra varmt og godt der, for at en bergvegg magasinerer varme på dagen og sol og skiner på den, og gjør det tilbake igjen om natten. Så der vekste ting ekstra godt. Og så var i tillegg jord og sjøldrenerende. Så selv i uår så vokste kodden akkurat på dette stykket. Og da gjorde det sånn at det var en bruker på garen som normalt disponerte dette jordstykket, men var det uår? Da ble jordstykket felleseiget slik at alle kunne hauste kodden der, slik at de fikk så kodden året etterpå. Men når er det uover, da må du bestemme i fellesskap. Og ikke bare når er det denne fellesskapen som er tett og viktig på et gardstun før i tiden, men så kommer vi til husfellesskapen. Jeg har lyst til å gi dere et eksempel fra Stanghelle, som ligger utenfor Bergen, i 1726. Da ble det halvt av som vi kaller for en brandforretning. En brandforretning, da ble halvt etter at huset på en gard hadde brent ned. For da, at da fikk de som bodde på garden skattefritak, slik at de fikk kapital til å bygge opp i en hus, og så begynte de å betale regulær skatt igjen når huset var ferdig oppbygd. Brannforretningen i 1726, den fant sted på våren, fordi 8 dager før kyndelsmesse 2. februar, så vi er altså i slutten av januar 1726, da brant alle husene på Stanghelle ned. Dette var husene til Johannes, Mons og Torstein Stanghelle, som hver hadde sin familie. Og da så brant var først 2 borgstover. Borgstover, da var et hus der tjenerne bodde. Og så var det da som ble kalt for 2 sengebode. Det var nok rett og slett 2 stabbur der du hadde gjesterom, der du lagret klær og mat. Og så brant det ned 2 stovehus, da var det familien selv bodde. Så brant det ned 1 låve og 1 løa og 1 smia og 2 skytje, altså vedskjul. Det som er viktig med denne brand, det er antallet familier, som dere husker var 3, og antallet hus, som i beste fall var 2, og av og til bare 1. Fordi det var bare 1 løe og 1 låve, da betyr at alle 3 familiene hadde høyet sitt, og de hadde dyrene sine i de samme husene.
Då får du en väldigt tätt fellesskap mellan folk. Men la dere merke til att det var bara två stovehus. Det vill säga två av familjerna bodde faktiskt i samma rum. Det var ju vanligt. Vi har en regel om detta som går helt tillbaka till landsloven av 1274. Der heter det at hvis to brødre arver et stovehus etter far deres, så skal det ikke hogges en ny dør. Hva betyr dette? Jo, da tenk dere at to brødre med sin familie, de arver et stovehus, det ett rom med en dør inn, og så begynner de å krangle og blir så sinte på hverandre at de vil ha minst mulig med hverandre å gjøre, og da begynner den ene å hogge en ny dør inn til sin del av stovehuset. Det altså ikke lov. Det skal kun være en dør inn i en stove, så passer måen. Kunna samarbeta helst för att flytta ut. Det är då regeln säger. För Esilik stova var ju ett rum upprinnligen, det var en ingång och så delte rätt och slett rummet imaginärt alltså, inte med gär eller något streck på golvet, men den tänkte sig bara att ena halvparten där bor ena familjen med sina kråskap, sänge och så vidare, och andra halvparten där bor andra familjen, och så får en del av gruor som upprinnligen låg mitt på golvet, senare blev den flyttad in till väggen och de började mura upp ovnar speciellt på 1700-talet. Slik bodde altså kanskje to familier, og på Stanghelle så var det minst. Det var det to familier som bodde slik. Men det fanns familier som bodde, eller det fanns stader der bodde flere inne i en stova, for eksempel inne på Aga i Hardanger, bodde det tre familier i en og samme stova. Nå var den veldig stor, den var 7x9 meter. Men det fanns slike stover rundt omkring, for eksempel på Åkra, som er en gar, og sør for Bergen. Der bodde også mange familier i ett og samme rommet. Så detta var ju vanligt och då blir fällskapen väldigt väldigt tätt. Då tränger du nog en ordning för att förebygga konflikter och att lösa konflikter när de först uppstår. Och då hade vi på ett slikt mångebult tun. En hade det också de kallade för grannestämmene. Denna termen brukar vi först möter vi första gången i landsloven av 1274. Där står det att tidlig maj kvart år ska grannestemmene samla sig och så ska en inspicera gärarna. Poängen med det var att en skulle se att alla gärar var vid likahalt, hvis de en inte var enig om att gärarna var starka nog, så skulle de vid likahallas. Slik att hvis ett dyr bröt sig i gön och gärre, så var det den som hade inte vid likahalt gärre som var ersättningspliktig, eller hvis alla var eniga om att gärre var gott nog, ja då var det ingen som blev ersättningspliktig. Så det var en väldigt viktig ting som skedde på alla gårdstun kvar einaste vår, og dette var faktisk etter landsloven av 1274 lovpålagt. Landsloven snakker ikke om grannestemmene noe videre enn dette. Men vi vet ifra mange andre kjelder at grannestemmene har vært et ganske omfattende organ i norsk rettshistorie og veldig viktig for å regulere naboskapsforhold. En som har skrevet om dette, Christian Østberg, han var statsstipendiat, fikk stipend av Stortinget for å reise rundt i landet og registrere alt det som fanns av det vi kaller for bondesedvane. Det var rett og slett de reglene de brukte på grannestemmene for å løse konflikter. Og han skrev det også, ganske naturlig, i sin bonderett. Det er 12-bind stort verk som heter Norsk bonderett, der utkom i mellom 1914 og 1939. Og i bind 5 skriver Christian Østberg om grannestemmene og hvordan en løste konflikter på det. Dette er noe av det mest grunnleggende som er skrevet om dette. En annen som skrev om grannestevne var Haldor O. Opedal, som hadde en enorm produksjon om det gamle bondesamfunnet, da primært i Hardanger, der han levde og virket som lærer. Når det gjelder vitenskapelige artikler om dette, så er det nesten ikke skrevet noe som helst. Seland skrev en artikkel i historisk tidsskrift tilbake i 1996, Bjørg Seland, men det er noe av det eneste som er skrevet om grannestemmene. Men vi har altså en god del innsamlet materiale som en kan bruke til å analysere og forstå hva grannestemmene egentlig var og hva det betydde i samtiden. Og det første da er at grannestemmene da møter altså regulært, spesielt på våren. Og det er for å forebygge konflikt. Våren var generelt en tid da det hadde brygget seg opp til konflikter. Dette skuldes blant annet at før i tiden så var vinteren en heller inaktiv periode. Ja, da hadde av og til sesongfisk i enkelte deler av landet, men vinteren var en tid med mye innesitting. I tillegg så kom jo da at den brygde en god del øl til jul, og da øl med ganske høy alkoholprosent, noe da ølet de drakk til hverdags ikke hadde.
kombinasjon av at en sitter og kan ha tid og mulighet til å tenke på alt det som naboen har, som en ikke selv har hatt, men som en hadde fortjent å ha, og at en drikker øl med høy alkoholprosent, det var en dårlig kombinasjon. Generelt ser vi at det veldig mye konflikter som brygger seg opp på våren, på vinteren, og som må løses på våren. Slik har det sikkert også vært på grannestemmen. Så da å ha regulære tidfeste møter på våren har sikkert vært en god teknikk for å forebygge konflikt. Men i tillegg til det, så har grannestemmene hatt møte når en konflikt oppstod, veldig tidlig en konflikt, når folk begynner å skule på hverandre, kanskje kommer med noen skjellsord, da var det veldig viktig at en brøt inn og lagde et grannestemne der en kunne snakke seg til enighet. Og oppgaven for å kalle i sammen både de regulære møtene, men også disse ad hoc-møtene som ble utløst av en påbegynt konflikt, og oppgaven med å samle disse møtene, den lå til gardskongen, eller gardsfuten. Han hadde ulike nevninger for dette i ulike deler av landet. Poenget med å kalle vedkommende for konge, eller fut, det var jo rett og slett for å si at vedkommende var en øvrighetsperson på garden. Det er veldig vanskelig å vite hvordan disse personene ble valgt ut. Sannsynligvis så skjedde det ved en slags felles konsensus, ikke håndsopprekning eller noe slikt, der en ofte en eldre person, gjerne en klok person som hadde god oversikt over reglene, var den som ble gardskonge eller gardsfut. Det var ikke noe lønnet verv, men det var rett og slett noen tok på seg og hadde som oppgave å samle disse møtene. Dette var nok også gjerne noe som gikk i arv, for ved siden av å ha som oppgave å samle disse møtene, så hadde en også som oppgave å huske regler som en hadde der på tunet. Det var ofte slik som en overleverte fra far til sønn. Og det er litt viktig at dette normalt ville vært en mannsoppgave. Men da trengte det ikke alltid være. En kan nok tenke seg at det også var kloke kvinner som hadde god oversikt over regler og hadde stor autoritet i lokalsamfunnet, som kunne ta på seg en slik rolle. Dette finner vi i hvert fall i en samisk sammenheng. Selv om grannestemmen og sidan egentlig ikke kan sammenlignes helt, så har de hatt litt av samme funksjon. Sidan har jo vært en fellesskap for de som har rein i lag, og der ser vi at kvinner kunne få en slik ledende rolle som gardsfuten eller gardskongen hadde på grannestemmen. De som blir kalt inn til slikt møte, enten et regulært møte eller et ad hoc-møte, det er de som bor på garden. Hvis vi ser på tinget i tidligere tider, så møtte der menn. Det var de som hadde noe de skulle ha sagt på tinget. Slik har det nok ikke vært på grannestemmen. Der har nok alle møtt kvinner som menn. Strengt tatt har nok unger også vært med. Grunnen til det er at kvinner har en helt annen rolle på tunet enn hun har på andre offentlige arenaer. Dette kan vi se hvis vi igjen går tilbake til den eldre Gulatingsloven. Den eldre Gulatingsloven kjenner vi all hovedsak fra et manuskript, Ransau-manuskriptet, som er skrevet midt på 1200-tallet, så inneholder den komplette Gulatingsloven. Men vi har også Gulatingsloven bevart fra et ganske stort manuskript, men det er ikke komplett, fra helt slutten av 1100-tallet, kanskje begynnelsen av 1200-tallet. Og i dette manuskriptet, ikke i Ransau-manuskriptet, men i dette manuskriptet, så har vi en regel som handler om kvinner som vittne. Kvinner kunne i utgangspunktet ikke møte på tinget, de var derfor heller ikke vittne normalt i rettssaken. Men hvis rettssaken gjaldt drap som du kunne se ifra tunet, ja, da var kvinner et fullverdig vittne ifølge dette manuskriptet. Og jeg tenker at det er et utslag av en generell tankegang. Alt som en kvinne kunne se ifra tunet, ja, der var hun like mye en rettslig aktør som da mann var. Og derfor så tror jeg altså at kvinner har møtt på grannestemmene til liks med menn. En annen grunn var jo at en hadde ikke noe problem når det gjaldt stemme og stemmeopptelling på grannestemmene slik en hadde på tinget. På tinget avgjorde en ting etter hvert med håndsopprekning. Slik gjorde en ikke på grannestemmene. Årsaken til det var at naboskapsforholdet er så tette at da å stemme og erklære noen som vinner i en konflikt og noen som taper i en konflikt, da kan føre til mer fiendskap enn da du løser opp. Derfor er det veldig viktig at du ikke løser konflikter slik med enkel stemmeavgjeving, slik at du risikerer at noen stadig blir tapere i disse fellesskapsdiskusjonene, går sur og ikke vil være en del av fellesskapen lenger. I stedet for så prater seg rett og slett fram til enighet. Alle som har bodd på landsbygd, og i hvert fall folk som er så gamle som meg og vokste opp der på 70- og 80-tallet,
vet at av og til så kunne det komme en nabo på besøk, og de pratte lenge om vær og vind og slektskapsforhold og slektninger, og så fikk de kaffe, og så fikk de noe å ete, og når de sette vel og lenge og bare snakket nonsens, så reiste de seg, og da sa de gjerne, men forresten så var det en ting. Og da kom det som de egentlig hadde kommet for, og da var det gjerne en eller annen slags potensiell konfliktuenighet som skulle løses. Sånn må grannestemmen også ha fungert. En pratte. En pratte, ikke alltid om Sacho en gang, men en pratte seg fram til en fellesskapsfølelse, sånn at den da var lett å komme fram til enighet. En har rett og slett pratet konfliktene i senk, og en har ikke hatt det travelt, en har hatt god tid. Slik løste en konflikt, altså ikke med å erklære noen som vinnere og tapere, men å skape fellesskap og konsensus gjennom prat. Slik var det grannestemmene fungerte. Men så hadde en jo ofte regler, og det var altså gardsfuten eller gardskonjens i oppgave å huske disse reglene. For når han hadde pratt seg fram til en enighet, ja, så var han kanskje blitt enig om at to veker etter en eller annen messa, ja, da skulle han alltid ta kydden opp på heimastølen, for eksempel, og så videre, og så videre. Og da hadde han en regel å falle tilbake på, i senere tilfelle, men så kunne det jo være at av og til var vinteren veldig lang, ja, da måtte en utsette dette, da måtte du ha et nytt grannestevne for å diskutere det vekk ifra reglene i dette unntakstilfellet og så videre. Så en hadde veldig mange regler som en kunne snakke seg bort ifra, men da var det altså gjennom konsensus og fellesskapsavgjørelse. Og det var altså disse reglene Christian Østberg samlet i 12 bind, Norsk Bonderett, som ble gitt ut i mellom 1914 og 1939. Så tunet har altså vært en plass for konfliktløsning, en ekstremt viktig plass for hverdagen til folk. De aller fleste var kanskje aldri bort i lovregler og bort i domstoler og lensmann i løpet av hele livet, men derimot denne typen konfliktløsning, ja, den var det stadig eksempel på i hverdagen på et gardstun. Hvor lenge dette varte, da varierer litt. Med utskiftningene som virkelig skjøt fart etter 1850 i Norge, så oppløste en jo fellesskap. Altså en oppløste fellesskapen først i innmark, med at folk fikk sammenhengende jordstykke, og så flyttet de ut huset sitt i fortune og plasserte det på garen. Det var da du fikk den topografien, kan vi si, eller den bebyggelsen av det norske landskapet som vi har i dag, der du finner spredt busetnad. Folk bodde altså opprinnelig ikke så spredt, mange steder i landet, de bodde i disse tunene. Men det ble altså oppløst med utskiftningene fra 1850 av og utover. Og når du fikk mindre fellesskap, fikk du mindre bruk for grannestemmene. Du hadde jo fremdeles fellesskap i utmark, men når vi kommer, ja, spesielt etter 2. verdenskrig, så ble mer og mer av den fellesskapen også oppløst. Men grannestemmene forsvant ikke ut av bruk før i løpet av første halvdel av 1900-tallet, da ble det mindre og mindre over. Men det fanns grannestemmer og gardsfuter og gardskonger, selv etter 2. verdenskrig. Jeg har et eksempel fra sør for Bergen, der en skulle selge fallrettigheter i Elvå til et kraftselskap, og da måtte en kalle inn gardskongen på den garen, for det var han som visste, kalle brukere, så hadde kalle type rettigheter til fall i Elvo, for eksempel. Og jeg har også et eksempel i Setesdal på helt begynnelsen av 1970-tallet, der en kar ville kjøpe en hyttetom, men da måtte en først samle alle brukerne på garen på en haug, som var en haug der de tradisjonelt hadde møtt, for å diskutere om det var greit at den ene selte en hyttetom til denne karen som kom utenfra. Så grannestemmene har nok som bærlaget holdt seg noen steder i landet mye lenger enn det som har vært vanlig. Men nå har jo jeg snakket mye om landsbygd, og hvordan var det i byene? Da vet vi mindre om, men vi har i hvert fall fra Bergen en god del dokumentasjon på at sannsynligvis var det samme systemet virksomt i byene som på landsbygda. Men her må jeg altså ta et atterhalt, da materialet kommer til å bygge på nå, det er primært fra Bergen. For det vi har fra Bergen, da er at vi har fått skriftfest både reglene som gjaldt for en gardsfellesskap og møtene. Så kan det høres litt rart ut at jeg snakker om en gard. For det som vi tenker på med en gard, det er jo en jordbrukseiendom. Men husk nå på at vi snakker jo også om bygarder.
Og det er bygarene som hadde egne møter og som hadde egne regelverk. I Bergen så har vi da for disse garene som ligger langs bryggen. Der ligger Jakobsgaren, Bellgaren, og så videre, og så videre. Disse garene, der har vi altså bevart slike møtebøker og slike regelsett som ble skriftfest. Vi går tilbake til slutten av 1500-tallet, og for eksempel for Jakobsfjordgaren, så går de helt fram til 1940, altså begynnelsen på 2. verdenskrig. Og grunnen til at du hadde et liknende system for disse bygarene som du hadde for garene på landsbygd, var jo at behovet var nøyaktig det samme. Du har ikke fellesskap i jordbruksland, men du har felles inngangsdører, du har felles gonger, du har felles lagerrom og så videre, og oppholdsrom. Og her skulle hver kjøpmann ha sine tjenestefolk til å fungere. De skulle inn og ut av dørene, fram og tilbake i gongene, inn og ut av lagerrommet, og de skulle ete mat og underholde seg på kveldene i disse fellesskapsrom. Men en gang du har denne typen tett fellesskap, så har du et potensial for konflikt, og da må du ha måter å løse dem på. Du må ha både møte hvor en avgjøre ting, og du må ha regler som en avgjøre ting etter. Så begynte folk å krangle, skjelle hverandre ut, stikke hverandre med kniv for eksempel, ja, så har du faste regler for hvordan det skal løses. Så hvis noen stakk hverandre med kniv i Jakobsfjordgaren, så var det ingen som gikk til myndigheten i Bergen sentralt, men tok og løste dette internt, hvis begge var ifra Jakobsfjordgaren, for eksempel. Men det var ikke bare den type voldshandlinger en hadde regler for. En hadde regler for veldig mange ting, for eksempel om spel. Pengespel var forbudt i Jakobsfjordgaren. Og det var jo selvsagt fordi pengespel, da skaper så lett aggresjon, og har du aggresjon, ja, så får du skjellsord, knivstikking, og så videre. Da ønskte en å unngå. For du var avhengig av fred og fordragelighet for at arbeidet skulle flyte lett i en slik bygar. Andre ting var selvsagt bruk av eld. Eld var jo livsfarlig en slik bygar. Hvis den tok fyr og alt som var på lager det brant ned, så var det jo kjøpmennene sin ruin. Derfor hadde du veldig strenge regler for bruk av eld. Alt dette var nedskrevet, alt dette har vi saker på som ble holdt i ettertid. Det som er interessant er også å se på hva var boto. Hva var for eksempel boto for å begynne å spille pengespill? Jo, da var boto å betale 2 tønner øl. Da vil si, altså disse lærlingene, kan vi, altså de som var lavest nede på rangstegen og hadde lavest lønn, det gjorde en unntak. Så de betalte i stand for 1 tønne øl, så da reknet om til 6 kanne øl. Så hvis du drev med pengespill, måtte en slik lavest nede på rangstigen, han måtte betale 12 kanne øl, mens alle andre måtte betale 2 tønner med øl. Men hvorfor øl? En, fordi det kostet penger, så det var en pengebot. Men i stedet for å betale penger inn til fellesskapen, så brukte du også pengene til å kjøpe øl som du så ga til fellesskapet. Og hva var poenget med det? Jo, fordi at en straks, når dommen var felt og boten betalt, så skulle en drikke øl i fellesskap. En skulle drikke seg til vennskap igjen. For det er jo da som var formålet med disse reglene. Oppnå fred og fordragelighet, slik at en kunne fortsette samarbeidet som tidligere. Det er mulig også at disse rettene, disse naborettene, som man kanskje kalte det inne i byene, hadde videre fullmakt. I hvert fall ikke kanskje fullmakt, men i hvert fall hadde en praksis som gikk utover det som jeg fortalte nå. Det har vi ikke mye eksempel på. Det er spesielt en sak som jeg har festet meg med. Den er fra 1780-tallet. Det er en småkriminell fra Sandviken utenfor Bergen, som en dag går langs bryggen. Så kikker han inn en åpen port i en av disse bygarene, og så ser han en stor tønne med fransk brennevin. Og så er det ingen folk der, så han tar rett og slett og kvelver over tønnen, triller opp til det området som i dag er Torvaldmenningen i Bergen, så slår han hål i låket på tønnen og begynner å selge billig fransk brennevin til de som går forbi. Det er jo lukrativt. Men omtrent samtidig så kommer kjøpmannen tilbake til lagerhuset sitt, oppdager at det tønner fransk brennevin er borte, sender tjenerne sine ut i byen for å finne tjuven, og det finner han jo oppe på Torvaldmenningen, der han seler fransk brennevin, og de tar med seg både tjuven og tønner tilbake til kjøpmannen. Der bestemmer kjøpmannen at han skal straffes. Og han skal straffes med at han blir hengt opp ned i et tau som går gjennom et talje, og så er det svært tønner med vatten under, og så firer de han opp og ned i den tønnen med vatten. Det er rett og slett simulert drukning, waterboarding, heter det på Guantanamo Base. Og det er en form for torturmetode, rett og slett. Og når han er helt utsleten, slenger den ut på bryggen og er ferdig med det.
Grunnen til at vi vet noe om dette jo fordi han senere blir tatt for et nytt tjuveri, og i avhør så tilstår han alle tjuveri han har gjort seg skyldig, inkludert dette, men han sier at for dette tjuveriet jeg allerede straffet. Så skriver han i rettssak og spør da, hvem var det som bestemte at du skulle behandles på denne måten? Var det kjøpmann eller var det naborett? I dette tilfellet var det altså kjøpmann. Men sorenskriveren er altså opptatt av at det finnes naboretter som tydeligvis, etter sorenskriverens mening, kunne ha avgjort saken på samme måten. Så det betyr at ikke bare hadde du en intern jurisdiksjon i disse bygarene som Jakobsfjordgaren, men det ser ut som at du også hadde en jurisdiksjon, en slags straffejurisdiksjon over de som kom inn og gjorde herverk eller tjuveri i din bygar, uten at det ser ut at sorenskriveren bryr seg i det hele tatt. Sorenskriverens reaksjon på dette er bare å konkludere med at privates straff kan ikke frata staten dens rett til å straffe, og ferdig med den. Sånn at sorenskriveren har alt ansett dette som helt legitimt. Sånn kan det også ha vært på landsbygda. Vi vet ikke så mye om det, men vi har en sak fra Hedemarken fra 1820-tallet. Den er beskrevet av en engelskmann som var så imponert over hvordan dette foregikk. Det var nemlig en kar som av ulike grunner lå i konflikt med naboene sine, og til den ene naboen hadde han da tatt og skåret opp fiskegarnet hans. Og da ble det sett en slags naborett som avgjorde at han skulle enten betale erstatning for garnene, eller lage et helt nytt garn som erstattet det han hadde ødelagt for naboen sin. Så vi har disse små drypper som indikerer at disse naborettene, eller på landsbygd og grannestemmene, kan ha hatt en større autoritet og et større virkeområde enn da en kanskje ser ut av materialet som Christian Østberg behandler, for eksempel. Men hvor effektive var disse naborettene? Sannsynligvis var de ekstremt effektive. Fordi hvis du ikke ville bøye deg for fellesskapen, så hva gjorde du da når du skulle dra båten din opp? Når du skulle ha en stor stein ut av jordene dine? Eller du skulle bake lefse og flattbrød? Vel, du var hele tiden avhengig av naboene, men hvis naboene ikke vil jobbe med deg, ja, da er du ekskludert i fellesskapet, og det er veldig vanskelig å drive garen sin. Så den eksklusjonsmuligheten at du blir en uønskt person på tunet som folk ikke hjelper, det må være veldig motiverende for å bøye seg for fellesskapen og gli inn i den og føye seg etter hva de andre mener er rett. Men så vet vi jo av erfaring at slik er ikke alle personer. Psykopater har det funnet til alle tider. Jeg har i mine undersøkelser funnet for eksempel en William Thäler, han er fra Telavåg, dette fiskeværet som tyskerne brant ned under krigen. Han var en som lå i konflikt med absolutt alle naboene sine, hele tiden, gjennom hele livet, som ingen ønsket å ha noe med. Han var en slik psykopat. En annen psykopat i omtrent samme område var Johannes Espeli. Om han ble det sagt at han var fæl når han var edru, og han var enda verre å ha med å gjøre når han var full. I hans tilfelle gikk det faktisk så langt at naboene anmeldte ham, så han ble sett i fengsel, og der skulle han sikre til han hadde lært å oppføre seg. Det er litt morsom sak, for etter 2 år så begynte naboen å få problemer med at hans del av garen var jo ikke vedlikeholdt. Han vedlikeholdt for eksempel ikke gjerne sine, så de gikk igjen til styresmakten og spurte om det ikke kanskje var på tide å slippe han ut. Og da gjennomførte de et eksperiment. De skjenket han full på brennevin for å se hvordan han oppførte seg, og siden han oppførte seg ganske greit, så slapp de han ut. Altså etter 2 år etter å ha vært skapt mye problem for naboene sine over en 20-årsperiode. Så der fanns det altså ulike virkemidler i forhold til slike psykopater. Og de hadde et eget rettslig institutt for det, nemlig nabohev. Vi møter det kun en gang i lovgivning. Det er en lov som gjaldt kun for Vestlandet, og den ble vedtatt i 1565. Og da er nabohev brukt som term, og det er veldig tydelig at det er underforstått at alle vet hva det å være nabohev er. Da vet jo ikke vi. Jeg tror ikke dere vet det. Jeg visste det i hvert fall ikke. Men så var jeg så heldig at jeg fant en rettssak fra 1786, der sorenskriveren akkurat hadde kommet fra Danmark, og når det ble sagt at noen ikke var nabohev, så skjønte han ingenting, så han måtte spørre meddomsmennene sine, de leke bøndene fra området, hva nabohev var for noe. Og de sa at da å være nabohev var å være skikket til å være nabo. Og dette skrev sorenskriveren ned som en forklaring, og dermed så kunne jeg lese det og endelig forstod jeg hva nabohev var for noe. Nabohev var altså å være skikket til å være nabo.
Og du kunne gå til rettssak og kreve å få noen erklært for å ikke være nabohev. Altså, da må vi tenke oss at du har en tunfellesskap, du har en masse fellesskap i utmark, ikke minst i innmark, og til og med delvis en husfellesskap. Og så er det noen som hele tiden er vanskelig, kanskje en psykopat som bare trenerer fellesskapen. Og til slutt så gir du opp. Du greier ikke å tvinge vedkommende inn i fellesskapen gjennom isolasjon, og da går du til domstolen. Og så krever du at vedkommende skal bli erklært for å ikke være nabohev. Hvis vedkommende da er en leiglending, og da var det veldig mange som var i Norge, da vil si at du leiger jorda di, ja, da blir jordeigeren forpliktet til å kaste deg av garden. Og da var det et veldig tap. For det første så har du jo mistet jorda du har bearbeidet og dyrket opp. Men i tillegg så mister du en del av kapitalen din. Fordi som leiglending så betalte du en fast sum, en stor sum når du begynte å leige garden. Og desto lengre du drev den garen, desto mindre, mer fikk du jo brukt av den summen. Ble du kastet av garen fordi du ikke var nabohev, fikk du ingenting tilbake. Og da gjorde jo at hele kapitalen som du hadde investert i garen, den er dermed tapt. Så dette var et ris bak speilet for de som var ekstra vanskelige. Men hva så med de som eier garen sin, men bor i en tunfellesskap i lag med andre? Da vet vi mindre om. Vi har bare ett eksempel. Det er da Christian Østberg som har funnet. Det er fra Høve, som ligger i Hol kommune i Hallingdal. Og der var det en odelsmann som eide garen sin, men som var så vanskelig og hele tiden kranglet med naboene, at han på 1770-tallet undertegnet en kontrakt, en avtale med naboene, om at hvis han fortsetter med all jævelskapen sin, ja, så må han selge jorda si til noen i familien som har odel på han, men han selv må flytte ut. Men dette har vi altså bare ett eksempel på, det er en kontrakt som ble skrevet i Hallingdal på 1770-tallet. Men du hadde altså til og med virkemiddel, men da måtte du ut av tunfellesskapen og inn i kongens domstolssystem for å få den type tvangsmiddel iverksatt. Men stort sett så har nok disse tunfellesskapene greid å løse sine konflikter utifra de reglene vi hadde, og de gjorde det veldig lenge. I hvert fall frem til 1850-tallet, men i stor grad frem til 2. verdenskrig, men etter da så har den type regler både for bygårder og for landsbygd forsvunnet. Det betyr ikke at vi ikke har slike regler fremdeles, men vi har de på helt andre felt. For eksempel så har jo burettslag sine styr og sine burettslagsregler. Det er egentlig en fortsettelse av dette gamle systemet. Sameige har sine ordninger, for eksempel. Så dette lever videre. Og på et høyere nivå så har vi alle nemndene som vi har, konfliktråd og slike ting, som i all hovedsak løser de fleste konflikter. I Norge i dag så behandler domstolene ca. 85 000 rettssaker. Mer enn 65 000 av dem, kanskje 67-68 000, er straffesaker. Så sivile saker, da har vi bare 15-17-18 000, alt ettersom. Mens derimot alle disse andre konfliktløsningsorganene, nemndene våre, så konfliktråd og alt dette, de løser flere hundre tusen saker hvert eneste år. Så fremdeles har vi den tradisjonen i Norge at stort sett så blir konflikter løst utenfor domstolene i ulike, det vi kan kalle, private rettslige organ. Noen av nevnene for all del, og konfliktråd og så videre, er jo dog statlige organ. Men den gamle tradisjonen lever altså videre i dag, men i helt nye former. Tusen takk for meg.